Test nummer to handler om lengde. Mange millimeter er det I 3 meter. Millimeter det en tusendels meter, så det 1000 millimeter I 1 meter. Så I 3 meter det 3000 millimeter. Tusendel det milli. Hundredel centi. Tidel deci. Og tusendel. Og tusen kim. Så vi bruker de der ordene foran andre ord. Millimeter, milliliter, centimeter, centiliter, og en del andre målenheter. Når vi skriver en lengde, deler vi det vi skriver I to deler. Hva kaller vi disse to delene? Den første delen her kalles for måltall. Det bare tallet. 4,5, mens den andre delen kalles for måleenhet eller benevning. Det kan være centimeter eller millimeter eller decimeter. Så det det der to kalles for. Forkortelsen DM står for diameter. Det ikke riktig. Diameter det lengden på tvers av en sirkel. DM står for decimeter, så det her blir galt. Hva en passende målenhet for å måle lengden til en bil? Meter. Passende enhet for å måle lengden til en maur? Man kan både bruke millimeter og centimeter her. Men for å få riktig svar på testen her, så bør du velge millimeter. Men på prøven vil du også få rett for centimeter. Hva en passende enhet for å måle lengden fra Bjørnevatn til Vadsø? Mil. Noen av disse tingene brukes I dag til å måle lengder. Hvilke? Så I dag, linjal, tomstokk, kilometerteller, solur og primstav brukes til å måle tid, og målesylinder brukes til å måle volum. Noen av disse enhetene ble brukt til å måle lengder før I tida, brukes fortsatt I noen sammenhenger I dag. Hvilke? Fot, favner og tommer. Speedometer det jo det som finnes I en bil til å måle hvor fort bilen går. Lysår en lengde, men ble ikke brukt før I tida. Det hvor langt lyset går på ett år. Og hektoliter det et mål for volym. Og mange ulike mål på en fot hadde man I Europa, rundt 1800, over 100. I hvilket land ble metersystemet oppfunnet? Frankrike. Når ble metersystemet innført I Norge? 1875. Man fikk ikke rett på alt her. Vi kan trykke på Se igjennom, og så kan vi finne ut hva som ikke var riktig. Så, jeg antar at det var det med mauren der. Fordi jeg valgte millimeter, og det skulle være centimeter I testen. Men du vil få rett på begge på prøven. Hvis det går igjennom resten, så ser du at de